Og velkommen til Ergostrikk, strikkepodcast. Jeg heter Ingrid Helen, og du finner meg på Instagram og Ravelry med Ergostrikk. Og her på YouTube selvfølgelig. Jeg tenkte jeg skulle begynne i dag som alltid med hva jeg har på meg. Jeg har på meg Olivis cardigan fra Av Knitting for Olive. Den har jeg strikket i størrelsen L. Det er vel i fjor sommer ble jeg ferdig med denne. Den har jeg strikket da i Sunday. Og tynn kid silk erle og noe med her glittergarn fra søstrene Grene. Så den er veldig sånn fin glittrende. Skal vise dere nærbildet også. Veldig fornøyd med den. Den kan brukes både som hverdags som fest, selv om den er litt sånn glitter, men kanskje mest fest. Jeg sitter på en spinnestol, eller snurrestol, kontorstol i dag. Så hvis det er litt sånn frem og tilbake, så er det derfor. Vi fortsetter med ferdige prosjekter siden sist. Beklager hvis det er litt kattelyd. Det første jeg er ferdig med siden sist, det er Friday Sweater Mini. Pass på å vise rett side, for den er allerede i bruk og fått en flekk og lå egentlig til vask. Ja, Nova, kom da. Siden sist har jeg fått to kattunger. Den ene som er her inne nå heter Nova, er en bengal katt. Har vært hos oss litt over en uke. Ja. Så har vi en til som er en blanding av bengal og savanna som heter Kira. Jeg skal prøve å filme henne litt så kan dere få se henne også. Men tilbake til Friday Sweater Mini. Den har jeg da strikket i Sunday, farge 6707. Og der brukte jeg 117 gram, det er størrelse 4-5 år. og farge 3021 brukte jeg 21 gram. Ja, kan ikke du legge den ned der? Ja. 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 Legg det der da. Ja, den passer akkurat til guttungen. Den kan nok hende at den strekker seg litt ut mer med bruk, for det er jo perlerib. Så det er jo sånn som fort kan strekke seg litt. Men alt i alt veldig fornøyd. Jeg måtte kjøpe mer garn da. Og den lokale garn, eller nærmeste garnbutikken, Ørebekk Garn, som før var Flamingo Garn, hadde ikke akkurat den inne. Men jeg fikk tak i to nøster, så da brukte jeg akkurat 6 gram av nøste nummer 2 jeg kjøpte. Ja, så fornøyd med den. Og så har jeg selvfølgelig, og den la jeg forresten inn i gullsløyfe samstrikken til garnologi. Så gå inn og se episoden henne som vinnere hvis ikke du har gjort det. Og også den der takk for at du bidro videoen. Ja, jeg filmer da med unger hjemme som holder på, så det er søndag. Det har jeg jo ikke sagt, det er søndag morgen, eller kanskje mer sen formiddag, snart ettermiddag. Ja, neste prosjekt jeg har ferdig, det er Filippa-sjalet. Jeg har ikke fått blokka det, jeg har skylt opp, men ikke fått blokka det. Det var jeg fælt da. Så der. Det har jeg da strikket i Kindred Spirit fra Hooker's Corner fra USA. Som da er en base som kommer fra Anne of Green Gables. Så jeg måtte jo da se på Anne of Green Gables mens jeg strikket det. Så hadde jeg litt sånn yarn chicken på slutten, og dette
er alt jeg har igjen. Det er liksom snakk om 2-3 meter, så det ja, var ikke så veldig mye mer igjen. Neste prosjekt jeg har ferdig siden sist, har dere ikke sett før. Den ble strikket mellom denne og forrige episode. Og det er hipsterlue av Petit Nytt. Den har jeg da strikket i Foxy Wool fra den lille garnbutikken. Det garn jeg har fått på strikk på taket, da donerte hun 2 nøster til alle som kom i denne fargen her. Fulgte med en våttoppskrift, men jeg hadde lyst på en lue. Så da valgte jeg hipsterluen. Hvis det er litt sånn shaky bildet nå, så er det en katt som går forbi. Nå da, kom da. Ja, den har jeg valgt å legge opp med italiensk opplegg. Og var litt spent på om jeg husket det. Men det ble veldig bra. Må jo se på litt videoer og sånn for å i starten, men jeg har gjort det før også, så det var ikke første gang jeg har gjort det. Ja. Det er hipsterluen, og der har jeg brukt da 79 gram til en størrelse dame eller medium. Ja. Så den er litt usikker på fargen til meg. Men ja, jeg brukte den litt, og ellers så tror jeg gubben stjeler den. Siste prosjektet jeg er ferdig siden sist, det er bare halvparten av det, men det er resteeple og restepære av Knitting for a Friend. Derfor jeg sier reklame, for det har jeg teststrikket for henne. Der har jeg da brukt litt av det jeg har av rester her hjemme. Det ble 2 epler og 2 pærer, for de måtte jo ha en hver, de ungene. Og der har jeg da brukt av den grønne, som er støvet sjøgrønn av Knitting for Olives Merino. Brukt 6 gram, det var alt jeg hadde. Der har jeg fylt det siste, liksom mer siste rest, så det er litt sånn ekstra sjukt. Og så er det da søndag på pærene, der jeg har brukt 12 gram til 2 pærer. Og rød søndag, farge 40-54, der jeg har brukt 8 gram. Og til stilken så er det da til 4, 2 epler og 2 pærer, 1 gram. Så det er ikke så mye. Og så har jeg tatt et gammelt puttevar, som uansett var ødelagt og begynte å røyte. Har jeg da fylt med det her, sammen med de dere ser. Nei, gresskaret der. Det er jo som brukt med det putevaret. Så det er det jeg har strikket ferdig siden sist. Så tenkte jeg kanskje jeg skal begynne med litt sånn oppsummering måned for måned. Hvor mye jeg har strikket, eller av de prosjektene som er ferdig da. Hvor mye, mange prosjekter er ferdig, hvor mange nøster og gram og meter er det. Jeg bruker jo da Knit & Note og holde oversikt. Så i september, så jeg kan legge opp en her eller her, en sånn visning. Brukte jeg da ferdig 7 prosjekter. Det var da totalt 35 nøster brukt. Og da er det Vita Sweater er jeg med i den her. Regnestykket. Det ble brukt totalt 1261 gram, altså 1,2 kilo garn, og strikket da totalt 6670 meter. Men noe av det er jo da dobbelt holdt garn, men ikke alt. For eksempel søndaggenseren er ikke. Lua heller ikke dobbelt, og ikke heller Filippa-sjale. Ja, så det er liksom det september har brakt med seg av prosjekter og ja, og da er jo eple og pære det er i ett prosjekt da. Så tenkte jeg skulle gå eller ta frem hva jeg strikker på nå. Jeg nevnte jo sist av mine topp 3
tre strikkeønskeliste, så var en av dem April Cardigan, som jeg som koser seg med eple der, ja. Ja. Det ble visst kattelek. Ja. Forrige episode så viste jeg topp tre strikkeønskeliste. Jeg viste også garn jeg hadde fått, eller vunnet i lotteri, som jeg måtte kvitte meg med, som jeg har gjort. Dette tror jeg blir en morsom episode for dere. Mye distraksjoner her. Siden forrige episode, forrige episode så viste jeg dere topp tre strikkeønskeliste. Jeg har lagt opp til en av de prosjektene som jeg så snakket om sist gang, og det er April Cardigan. Den er litt på vent nå på grunn av neste prosjekt jeg stikker på, som jeg skal vise dere etterpå. Der har jeg kommet til at jeg har deltatt det ærmer og begynt å strikke nedover bolen. Og går egentlig ganske radig når jeg først setter i gang. Men akkurat nå så er de pinnene jeg har opptatt et annet prosjekt. Her strikker jeg i Sunday, fargen til 521 i både Sunday og tynn silk mohair. Jeg tror jeg har 5 nøster Sunday og 6 nøster silk mohair, og det skal holde. Til størrelse da L som jeg strikker. Large, jeg strikket den før i svart. Så det gleder jeg meg til. Jeg skal ha til de knappene jeg visste forrige gang. Hei du. Ja. Så det er da disse fargene her. Så det er April Cardigan, det er Petit Knit som er designer, og ble vel gitt ut for noen år siden. Og så er det neste jeg strikker, og det er Ines Blouse av Trude Knits. Da må jeg si reklame, for det er teststrikk for Trude. For Trude. Jeg skal fortelle litt mer om henne etterpå i spalten Fremsnakk. Hei du. Jeg så Karina Knitting for Friends strikke på den her på strikk på taket som førteststrikk for Trude, og den var så fin. Så når hun la ut for søkte om teststrikkere, så meldte jeg meg som teststrikker. Og tester da størrelse large. Den strikker jeg i egenfarget Sunday og silk mohair. Mohairgarnet har jeg kjøpt på nett og farget selv. Og Sunday har jeg hatt liggende i hvit, fargen hvit. Den ble litt mer gyllen enn jeg hadde tenkt. Jeg tror jeg var litt mer ute etter den fargen. Men jeg tror det blir bra uansett. Her er mohair garna, det jeg ikke har nøstet opp. Jeg strikker da ærme parallelt med bolen. Det er veskestrikken min om dagen, og det er sofastrikken. For målet er at jeg skal, eller fristen for teststrikken er 4. november. Så det er ikke sånn kjempegod tid, men jeg strikket vel det, den lengden der i går kveld. Så jeg håper jo at jeg har den her på meg neste gang jeg filmer episode dere. Så det er de to prosjektene jeg har på pinnene. Det jeg synes er gøy med sånn mønsterstrikk som det her, da, at det er du trenger liksom bare å repetere diagrammet noen ganger, så kan du det utenatt.
Så jeg elsker å strikke sånn strukturstrikk. Ja, og Trude har jo teststrikket for meg før, men det er noen prosjekter jeg ikke har vist dere. Så det tror jeg må ta i en annen episode, der jeg viser frem det jeg har designet som jeg ikke har vist dere før. Her på podcasten. Det er jo selvfølgelig vist på Instagram-kontoen min. Og ligger ute på butikken min i Ravelry. Men jeg tror jeg skal filme en egen episode med det. Så det er det jeg har strikket på. Eller strikket på nå da. Og så har jeg da startet med en spalte fremsnakk. Som jeg vil ta hver episode. Topp tre stykker på ønskelista tror jeg ikke blir hver gang, for jeg, akkurat nå så har jeg ikke så veldig mye mer å tilføye der. Men på fremsnakksiden i dag har jeg lyst til å snakke om Trude Nitz. Trude, som er fra Vestlandet, begynte cirka like gammel som meg, 30 år. Hun har teststrikket for meg før, som jeg sa. Og hun startet å designe egne strikkeoppskrifter i april, og kommet med masse allerede. Hun startet med Sykt bra genseren, som var et samarbeid mellom Knit for Jacobsen og Purse and Knits. Med et kjempeviktig budskap, så jeg anbefaler å gå inn på nettsiden hennes og lese om det. Det er bedre enn at jeg gjenforteller, for hun skriver det veldig bra, og et veldig viktig budskap om psykisk helse. Hun heter Trude Nitz på Facebook. Nettsiden hennes er trudenitz.com. Hun har i hovedsak barneoppskrifter, men begynner også å få litt voksenoppskrifter. Ines Blau, som jeg teststrikker nå, finnes allerede til barn. Og hun vet jeg også skal designe en kjole. Som hun søker, har søkt teststrikker etter akkurat nå. Jeg skulle gjerne meldt meg, men jeg ser jeg må prioritere den her først. Frem til november. Kombinerer jo da strikking med full jobb og barn. Så det er begrenset med strikketid. Så jeg må på en måte se realistisk på det. Men jeg anbefaler dere å ta en titt på Instagrammen hennes, og ta en titt på nettsiden hennes. Nå i oktober så har hun også noe rabatt i forbindelse med Restefest Oktober, som også er en Instagram-konto det er verdt å ta en titt innom. Der er det ukentlige gevinster nå i oktober. Ja. Så det er ukas, eller ikke ukas, denne episodens fremsnakk. Så. Strikker ikke jeg så veldig mye rosa enda i oktober. Rett og slett fordi jeg har så mye annet jeg strikker på nå. Og litt på grunn av den fristen jeg har med Ines Blaus. Men en liten oppfordring, hvis du ikke strikker rosa i oktober, så kan du fortsatt gå inn og donere enten direkte Brystkreftforeningen eller på Frøken K sine rosa som strikk. Eller sånn som har jeg også da donert til rosa sløyfeløpet, som jeg løp i går, virtuelt løp. Jeg har kjøpt sløyfe, den burde jeg hatt meg nå, men den henger på kåpa mi. Ja, det er mange måter å donere på, selv om man kanskje ikke strikker på rosa akkurat nå. Og så vet jeg, frøken K har noen oppskrifter, det er mulig å strikke hvilken farge man vil og fortsatt være med. Så jeg anbefaler å gå inn og se på hennes rosa episoder på YouTube. Og også om informasjon kan du også finne på Instagramen hennes. Så det var litt sånn kort om rosa sløyfe. Og så innkjøp siden sist. Det er ikke så mye annet enn det jeg har vist i forhold til det motivergarnet jeg har kjøpt for å farge. Og så har jeg kjøpt meg julekalender fra Garnbutikken Fortuna. Så ble den i år. Jeg hadde lille
siden i fjor. Så i år er det da garnbutikken Fortuna. Og jeg ser i år er fjerde søndag i advent på julaften. I år så er det da, eller julekalenderen til Fortuna består da av fire ulike 100 grams hesper fra, med sokkegarnet deres. Ja. Det er en, virker som det er en gradient ut fra det som står her. Fargene til årets julekalender er inspirasjon fra tidligere juleforberedelser i gruvesamfunnet i Løkken Verk. De har tenkt på kvinner og på de alle ulike oppgavene de hadde. De har da tenkt på gamle tradisjoner og hvilke muligheter de hadde for å gjøre jula spesiell for familien. På baking av julekaker og brød, vasking og julepynting av trangbodd arbeiderbolig. I en tid hvor fantasien og utnyttelsen av små ressurser var nødvendig for å skape lys og fest i årets mørkeste måneder. Her står det også at garnet kan brukes i en fade, et større plagg eller hver for seg. Så det blir spennende å pakke det opp i desember. Så det gleder jeg meg til. Det er sånn at man har lyst til å bare åpne alt sammen med en gang. Men skal ikke gjøre det. Det må jeg få med. Jeg meldte meg på en konkurranse om man kunne vinne strikke-cruise med DFT Seaways til København og tilbake. Og så fikk jeg en melding av min strikkevenn Kristin, Krieller Strikkedilla. Shoutout til henne, gå og følg henne på Instagram. At jeg hadde vunnet noe, eller sånn, så fin premie du har vunnet, og da hadde ikke jeg rekt å se episoden til Tante Grete strikker og Nina enda, i den glade tråd enda. Så da måtte jeg jo inn og se med en gang. Det var da dagen etter episoden ble lagt ut. Sitter der i bilen sammen med kollegaen min og spoler frem til akkurat liksom når de sier navnet mitt da. Og da har jeg da vunnet strikkekrus, som er kjempegøy, og jeg gleder meg allerede. Jeg får ikke til å være med i november, for akkurat da hadde jeg planer. Men jeg gleder meg til våren, så jeg venter på å vite hvilke datoer som er da. Så det gleder jeg meg til, det blir gøy. Så håper jeg kanskje jeg ser noen av dere der. Det hadde vært hyggelig. Yes! Det var alt jeg hadde for i dag. Nå har min bengalpusekatt roet seg. Og har sluknet litt etter all springingen. Jeg håper ikke det har vært alt for mye forstyrrende for dere som har sett på episoden min i dag. Vi snakkes om ikke så lenge. Ha det bra!